Hallo, hallo, det er Nordic CEO, og velkommen til Subnautica, folkens. Det blir en veldig, veldig kort episode. Jeg vil fortelle litt hva som har skjedd, og litt sånne ting. Jeg har snudd denne her. Jeg har snudd den rundt, for det, jeg synes det var litt dumt å ha terminalen på denne siden. Det er litt bedre å ha den på fronten. Denne her gikk tom for mat, hvis man skal kalle det mat. Ja, det er jo på en måte mat med hiver inn i den. Han gikk tom, så da tenkte jeg, ok, da utnytter meg av det, og så snur han mens jeg har sjans. Og det jeg også har funnet ut er at denne her trekker ekstremt mye strøm. Så jeg har faktisk hatt litt problemer med strøm. Akkurat nå går det greit, 158 av 200 i strøm. Men jeg har opplevd at det lyset i taket har begynt å blinke. Så det er mulig vi må opp med en til bioreaktor etter hvert. Jeg har vært og hentet litt sølv og sånne ting. Jeg har funnet noen diamanter og litt sånn. Jeg har vært og funnet en ny purple artifact. For saken er at jeg har vært borte på denne øya en tur. Jeg var borte og scannet Stargaten, for det er veldig mange som har sagt at jeg måtte gå til den alienbasen og scannet Stargaten, så det gjorde jeg. Eneste jeg fikk var informasjon. Jeg fikk ikke noen blueprint. Men jeg scannet den artifacten som lå på stranden nå, og nå kan jeg lage purple artifacts, faktisk. Kanskje det tyder på at det er flere alienbaser rundt på denne planeten her, at det er derfor jeg kan lage sånne nøkler eller artifacts. Så det er litt kult. Og så fant jeg en ny prawn suit fragment, prawn suit propulsion cannon. Den fant jeg bak øya, og der fant jeg også en ekstra prawn suit grappling arm. Så nå kan jeg lage den, folkens. Nå har jeg funnet to av den, så da kan jeg begynne å lage den. Men jeg trenger fortsatt en av den, og jeg trenger fortsatt også en av den suit drill arm. Så det er det jeg har gjort. Jeg har vært og utforsket den basen igjen. Og så er det å dukke opp en sånn orm ut forbi her. Jeg har over og så prøvde å skutte på den, men det ser ut som han reagerer faktisk. Så jeg har brukt opp alle torpeder og sånn på den. Uansett, grunnen for denne episoden er veldig, veldig kort, folkens, er det at jeg vil bare ut med noen informasjon, og så ferdig med det. Jeg har prøvd å spille inn en episode i dag. Planen var to episoder i dag og to episoder i morgen. Det var derfor jeg droppet Subnautica i går. Så jeg skulle liksom sette meg ned i dag da, og så spille inn de episoderne. Men vet du hva? Dette her er 6. eller 7. gang jeg prøver å spille inn en episode, og jeg gir opp. Jeg har ikke humøret til å lage episoder i dag, folkens. Og jeg har også en god grunn til det. Jeg våknet til en litt cheap melding i dag. Jeg vil egentlig ikke si for mye, men noen som står meg nær er på sykehus. Og det gjorde bare at humøret mitt kollapser totalt. Og siden det er helg da, så tar jeg meg rett og slett bare fri, sånn at jeg slipper å tenke jobb i det hele tatt, og kan fokusere på familie her. Og jeg er nødt til å ta noen telefoner og litt sånne ting. Jeg vil bare være helt realistisk og helt ærlig her, og det er det at jeg er ikke i humør, folkens. Jeg er ikke i humør til å sitte og spille spill. Når du har sånn bekymret tanker og sånn, så er det ikke noe gøy her å sitte her og spille spill og sånne ting. Jeg har ikke humør, det er ikke noe humor. Ja, du hører det kanskje på meg også. Så jeg håper at dere respekterer det, og forhåpentligvis er jeg tilbake på mandag, og da er vi i gang igjen. Jeg håper å få til på mandag. Det spørs jo litt hvordan det går. Når det gjelder den som har havnet på sykehus, det går bra. Det går fint. Og det går for så vidt fint med meg, så slapp helt av på det. Men uansett, det er ikke noe gøy. Ikke sant? Så jeg håper bare at folk respekterer det da, at jeg tar meg litt tid til familie og sånn her nå. Jeg vet at dere kommer til å respektere det. Hovedpoenget mitt var bare å få ut denne videoen, så dere vet hva som foregår, så slipper folk å lure på hvor det blir av videoer og sånne ting. Så please unngå å spørre i kommentarene, altså liksom unngå å grav, hva er det som skjedde og sånne ting, for det er ikke noe jeg egentlig har lyst til å dele, men jeg trenger ikke si noe mer om det. Trykk like hvis du vil ha mer av Subnautica, folkens, og hvis du har lyst til å abonnere, så finner du abonner-knappen der forbi, setter utrolig stor pris på alle som abonnerer, skriv gjerne hvorfor du abonnerer, for det er veldig motiverende, det gjør meg litt bedre humør, så vi ses, folkens, forhåpentligvis på mandag igjen. Ta-tam!